Jeg har dessverre ikke noen sånne foiler, så her sånn blir det å høre på. Også 2010 og Bjørvika, så har vi jo klart å få til noe i etterkant, som har vært veldig spennende. Det skal jeg komme litt tilbake til. For jeg mener jo at dere og arkitekter og arkitektbedriftene er jo de viktigste folka, av de viktigste folka vi har i samfunnet. Det er jo det klassiske, at først former vi byggene, og så former byggene oss. Og selv om det er en selvfølge, så er det også en påminning du trenger å ha inn i politikken, at arkitektur er et fag, og at kvalitet både kan beskrives og måles. Og det er jo det siste prosjektet, at du også kan begynne å sammenligne og måle også kvalitet på det som ikke er direkte målbart. Og det synes jeg er kjempeinteressant. For det er ikke sånn en selvfølge. Det er ikke sånn at, som det kan bli, både i lokale myndigheter og annet, at når du ser på arkitektur, så blir det litt sånn smaken er som baken, og alt er relativt. Og det jeg mener er like stor verdi og høy verdi som det noen andre mener. Det er definitivt et kvalitet, og det handler om er å løfte kvaliteten på både den boligbyggingen, den byutviklingen som vi har i samfunnet. Nå mener jeg, og for så vidt det siste her også, nå har det sikkert vært mange andre innlegg, så mener jeg at dette også bygger opp under ting som vi ellers gjør. Av det jeg har vært med på, så er det jo blant annet å få på plass og støtte opp under de future-built-prosessene og prosjektene som begynte som en slags idé om at du skal ha en lokal arkitekturutstilling, men som jo har blitt, som jo ting ofte blir etter hvert, noe helt annet som blir forbildeprosjekter, og forbildeprosjekter både på miljø, men også arkitektur, og som virkelig kan vise også både en metode og bygg som skal stå seg veldig mange år fremover. Akkurat som jeg har vært med på å støtte opp under arkitekturtriennalen i Oslo, helt fra 1999, som var første året, også både lokalt og nasjonalt. Og som jeg mener at man skal ha ambisjoner om, og det har jeg alltid ment fra 1999, at vi må ha ambisjoner at du har tre, enten det er biennaler eller triennaler, at av de tre store i Europa, så skal det være Venezia, så skal det være Rotterdam, og så skal det være Oslo. Og jeg mener i løpet av de årene så har man tatt et stort steg for å komme dit. Og det er fullt mulig, og det må fortsatt være ambisjonsnivå. Og det kan vi definitivt klare å få til. Og så er det jo ikke noe tvil om at i Norge i dag, eller vi er jo, arkitekturen og bedriftene har jo løftet seg voldsomt, også internasjonalt, på en internasjonal arena i løpet av de siste 15-20 årene. Vi har virkelig norske arkitekter som både tegner og bygger verden over på de største prosjektene. Og også i Norge, så er det jo veldig hvordan ambisjonsnivå på de fremste prosjektene her. Enten de pengene man er villig til å bruke på disse her nasjonale turistveiene, som jo er helt fantastiske, eller når du reiser land og strand rundt, så bygger vi jo kulturhus, omtrent som man bygde steinkirke på 1000-tallet. Eller vi gjør det enda større grad. Virkelig, det er jo vårt, det er virkelig når man skal se tilbake og se hva er bildet av denne enorme økonomiske veksten vi har hatt med oljealderen, så blir det veldig fort at man tyr til alle disse kulturhusene i ulike fasonger som er rundt omkring, med veldig høy kvalitet. Og så har du jo sånn som her i byen, så er det jo klart at nå bygger vi altså tre monumentalbygg samtidig. Du er Nasjonalmuseet, og vi har Munchmuseet, og du har Deichmann som bygges samtidig. Bare rett etter at du har vært oppe med Astrup Fearnley, og det er Holmenkollen, og vi har til og med klart å få inn Sverre Fehn her nede på Arkitekturmuseet. Så det er virkelig, av de monumentale byggene, så er det virkelig mye som skjer. Og i 2010, så tror jeg sa det, da holdt vi jo på med Munchmuseet, som jeg mente fra første gang jeg så den, at den kommer til å bli bygget. Jeg tror det er den hardeste politiske kampen jeg har vært borte i noen gang. Og når jeg var byråd for miljø og samferdsel fra 11 til 13, så sa jeg vel at det var om jeg så skal grine blod, så skal det bygget bygges, når vi ikke hadde flertall. Og noen ganger så er det et godt eksempel at man må ikke gi seg, for ting kan skje og endre seg,
og så klarer du å få dratt det sammen for å få det på plass. Og det er en stor glede å gå og se på at det nå kommer opp. Sammen med akkurat både ved siden av både operan og hele Bjørvika egentlig. Som jo bygges ut akkurat sånn som de planene jo var og har vært og rekkefølge etc. Har vært kjempebra. Jeg mener også som monumentalbyggene, mener jeg virkelig der det et høyt ambisjonsnivå i Norge. Også når du går på det statlige, så det det. Nå kommer det til å bli en stor kamp om regjeringskvartalet. Men det ikke for så vidt fordi arkitektkonkurransen som der. Det fordi at bestillingen fra staten feil. Det vil si det et godt eksempel på at bestillingen må være god. For det sånn at vi har bestilt alt for store volymer inn på en alt for liten tomt. Som gjør at uansett hvordan det tegner det, så blir det for store volymer i forhold til Jungstorget, Møllergata og omgivelsen omkring. Og det blir liggende som en mur midt i byen. Så det må ganske enkelt dempes. Og det lett å gjøre. Det bare å se si at utenriksdepartementet ligger der det er. Og så bruker vi begge sider av Akersgata, så har du god plass. Til og med god plass til å beholde Y-blokka. For det jo en annen ting. Arkitekturen nå, det høy kvalitet. Det er jo for å legge vårt lag, vårt bilde på historien, gjør det i samstill med den historien som vi har hatt, og som et eksempel på det beste fra vår tid når vi skal inn i fremtiden. Og da, det sikkert noen som kan være uenig med meg, men det ingenting av en liten park som vi kan klare å bygge, som har en så høy kvalitet at det kan gi en større verdi for byen, enn å beholde et bygg med et integrert Picasso på endeveggen. Det ikke mulig. Så den skal vinnes. Og det som jeg sier, og det derfor jeg trakk på også, det var vanskeligere å vinne og få til Munch-museet enn å beholde Y-blokka. Det definitivt ikke avgjort i det hele tatt. Men der mener jeg vi bra. Jeg synes også at det har løftet seg ambisjonsnivået på næringsbygg. Liksom hvis du går tilbake 15 år da jeg begynte, eller ja, det var ikke så lenge, 2003, da begynte jeg å lede byutviklingskomiteen i Oslo i 8 år. Så var jo ambisjonsnivå hos utbyggerne på miljø, særlig kanskje på miljø, så var mye mindre. Da handler det om, når du møtte folk, så var det gjerne at du måtte få lov til å rive mer, så måtte du få bygge høyere, gjerne også mindre leiligheter, av hensyn til økonomien i prosjektet. I dag så synes jeg at det mye mer at man tar inn over seg både på de klimautfordringene har, at det et helt annet ambisjonsnivå på mye av næringsbyggene, som det vi har. Det jeg mener fortsatt, og vi har gjort lenge, at du henger etter på kvaliteten på boligbygging. Og da jo jeg, det var blitt eksempel her, jeg som de der, jeg kjøpte leilighet i fjor. Jeg gjorde det også sist, det var i 2008. Da var det jo lavt marked. Så var rett etter, da tror jeg gikk inn, jeg tror jeg var toppen 4 minutter inni den leiligheten jeg kjøpte. Og tenkte, ja, her kan jeg sikkert trives. Og la inn et skambud, og så var det ingen andre som la inn bud. Så da ble jeg boende i Julandsgate og trivdes kjempegodt til et bygg fra 1937. Men 1937, da jeg trygg. Da det høyt under taket, det gode romløsninger, litt lite bad, men veldig bra. Nå endte jeg opp nå var jeg litt lenger, men det eneste nå også, jeg ikke av de som går gjennom lista. Eneste jeg går inn og ser, dette et sted jeg kommer til å kunne trives? Hvordan det med lys, hvordan det med romløsninger, dette bra? Og så sjekket jeg litt sånn på resten. Nå var jeg i hvert fall 2 ganger innom da. Nå endte jeg på et bygg fra 55. Og det grunnen til at jeg sier det, at når jeg ser på leiligheter, så ser jeg veldig lite på det nye. For jeg mener at det en ting som har forundret meg, det hvorfor er forskriften sånn i Norge at takhøyden 2,40, mens i Sverige 2,50, og i Finland 2,70. Jeg vet jo svaret, for det henger jo sammen med Selvåg på 60-tallet, som skulle bygge mer effektivt. Men du har, og nå har vi en situasjon etter det Jan Tore Sanders sånn der forenklingshysteri, så har du jo endringen i forskriften igjen, som gjør at du kan, at boligkvaliteten lovlig kan bli dårligere. Og som jo helt feil retning, fra det går tilbake 100 år tilbake, hvor problemet var trangboddheten, og du bygget, og du fikk drabantbyene, veldig gode drabantbyer som vi har i Norge, veldig gode drabantbyer i Oslo, ordentlig godt planlagt,
hvis vi klarer å beholde kvaliteten i det. Men annet handlet om å få mer lys og rom og opp med kvaliteten. Og så kommer vi nå til en situasjon hvor vi vokser mye. Vi vet vi skal bygge mye. Du skal fortette mye. Vi skal ha opp kvaliteten. Og så renonserer vi på kravene. Jeg synes det er helt meningsløst. Nei, og det du gjør er at du tilrettelegger for de største utbyggerne og de verste spekulantene. Og du vet det, at det er alltid sånn i byer som Oslo, særlig kanskje Oslo, at det er ulike bedrifter, og det er alltid noen som sitter og ser på hvor er de gode prosjektene og de gode reguleringsplanene du skal bygge ut ifra, men ser til hvor er feilene. Hvor har kommunen gjort feil? Hvor er det du kan få økt utnyttelse? Hvor er det du kan få inn på en måte den maksimale profitten på bare å bygge og stikke? Og så sitter de som har kjøpt det, så sitter de igjen. Og nok kjøpere vil det alltid være. Så jeg mener den der å løfte. Også på boligbyggen så er det de fremste prosjektene er ikke noe å være bekymret for, for de er jo det. Når du har ambisjoner og du har vilje, så bygges det jo like bra nå og bedre enn det det har gjort tidligere. Men det er også å dra opp det jevne byggeri, mener jeg, har vi en jobb å gjøre. Og akkurat nå så går vi feil vei på akkurat dette her. Og det handler mye, det handler om å ha nasjonale regler, men det handler også om å gi fleksibilitet til kommunene. For du må stole på den lokale kvaliteten på plan- og bygningsetater, at de må ha verktøyet for å kunne sikre en kvalitet. En av virkelig de viktige sakene vi har nå fremover. Og den nasjonale byutviklingsdebatten mener jeg er fryktelig sånn forenklet og dårlig. For det handler stort sett om at nå må du fortette mer, du må bygge høyere, du må bygge tettere, og så må du akseptere at det er på en måte sånn fremtiden er. Men jeg har alltid ment når jeg leser det verste jeg vet å lese om når jeg leser en reguleringsplan er setningen at området kan tåle. Ikke sant? Da mener jeg da er i utgangspunktet for dårlig. Hvis du ikke klarer å beskrive hvorfor et prosjekt gir en merverdi inn i et område etter at det er bygget, i stedet for sånn det er før du setter i gang, da mener jeg da er det ikke gjennomtenkt nok, og da er det ikke bra nok. Så det å ha på en måte den der, hva er det du ønsker å oppnå, må fram mye mer. Med den nasjonale debatten så er det på en måte bare dette her med hvordan skal vi nå tvinge kommunene til å fortette mer. Jeg tror det trenger du egentlig lite trøkk på. Det staten trenger å ta ansvar for er at vi må hindre at kommunene gjør feil. Det vil si vi må sørge for at skal du ha fortette rundt kollektivknutepunkter og i byene, så må vi sørge for at du har et kollektivsystem og et jernbanesystem som er godt nok, så det er attraktivt å bygge omkring det. For det kommer ikke investeringer hvis det ikke går tog, eller hvis du ikke har noe som er godt nok. Og det andre er at vi må stole på at man lokalt har ønske om å bygge med kvalitet i sine sentrum, men vi må mer si nei til den utflyttende byen og den drømmen om California vi har holdt på med siden 50-tallet. Det er nok boligfelt i Norge i dag. Det mener jeg. De flyter utover. Da er det der du må si nei, og så får du heller legger i trette i stedet for at du absolutt skal tvinge det fram. Og så er det å få inn de andre tingene og målene. Det er klart at nå er vi i en veldig sånn klimadiskusjon. Og da er det ene er i de nye byggene så er jo nå er det jo ikke lenge før at på mange måter at plusshusene blir standard, eller i hvert fall da tilnærmet passivhus er standard. Og følger vi EU-kravene som vi gjør, så kommer jo dette. De nye husene vil jo få en veldig sånn kvalitet. Det som er vel så viktig er jo, og som jo internasjonale IPCC også sier, er jo at det viktigste klimatiltak du gjør, er jo bedre å ivareta de husene som allerede står, som dette her. Bedre ivareta den bebyggelsen som allerede er. Og der mener jeg, der har vi fortsatt mye å gjøre, også i forståelsen at sånn er det faktisk. At det handler om å bygge nytt i tillegg til de verdiene og beholde verdiene i det vi har. Og så må vi ta inn over oss
at global oppvarming er noe du skal begrense, men det er også noe du må forholde deg til fordi det kommer. Så jeg har senest, nei, nå for tirsdag, så hadde vi min komité på Stortinget. Heldigvis, det er jo en ting. På Stortinget, jeg leder jo energi- og miljøkomiteen. På Stortinget har vi fortsatt beholdt fornuften i at det er miljø, at miljø og planlegging henger sammen. Arealplanlegging henger sammen. Så dette er med å flytte planavdelingen i Miljøverndepartementet til Kommunaldepartementet, som aldri skulle vært gjort. Stort feilgrep, må reverseres så fort som mulig, har ikke vært gjennomført på Stortinget. Stortinget holder vi miljø- og arealplanlegging i stammen. Så det vi gjorde nå, bare nå, er å etterlyse den NOU-en som er laget på overvannshåndtering, som vi har ventet på. Den trenger vi å få på plass. For den delen må også inn for å sikre at du har alle kvalitetbitene inn i de nye områdene. Og så er det, hva er, liksom, som jeg mener er mye ugjort med, hva er arkitekturens rolle når vi nå skal definere og operasjonalisere hele tenkningen omkring sirkulær økonomi? Når du skal operasjonalisere også, for så vidt det som går på delingsøkonomi, hvordan designer vi da byområdene våre, etter hvert som det å bo i by, som det jo ofte, det har jo alltid vært, å bo i by, mener jeg, urbane, handler om å måtte dele mer. Den enkleste måten å gjøre det på, er jo liksom bysykler og liksom enkle ting. Det er ikke Uber. Uber er en forretningsidé. Det kan være bra det, men det er en forretningsidé. Men det er også naturlig å dele mer, og det er ikke nødvendigvis, og det å ha tilgang på, men ikke nødvendigvis å eie. Sånn at det er eksempel om at hver gang noen ønsker å, hva vil du gjort annerledes med leiligheten, ikke nødvendigvis alltid er det å ta mer lagerplass, men at man slår til seg rom, at du eier mindre, er sånne ting som jeg synes er, hvor er liksom arkitektens rolle inn i den utviklingen som du har der. Også ikke minst, og andre ting, hvordan designer du en by for bevegelse? En ting er kollektivtrafikk og sykkelveier og alt dette her, men hvordan motiverer du for det, og ikke bare det sprekeste som uansett gjør det, men for å dra med seg den generelle befolkningen et hakk bort i en bedre folkehelse. Når jeg som byråd i Oslo, så hadde jeg jo, jeg mener at jeg har laget den beste OL-søknaden som noensinne har laget til OL i 2022. Virkelig. Og jeg er bitter for at jeg ikke jobber med videre med den. Men det som var veldig bra i den, en ting er idretten og alt dette, men folkehelsetenkningen, liksom forskningsbasert, kunnskapsbasert folkehelsetenkning, med de beste, fremste utdanningsinstitusjonene vi har, forskningsmiljøene har, hvordan designer en by for mer aktivitet, synes jeg er kjempe der, som mener jeg du virkelig har noe som du må jobbe med i årene fremover. I mer og mer sammensatte byer. Det blir litt Oslo, og jeg er litt Storting, altså jeg er veldig Oslo. Jeg mener jo Oslo er den minste av verdensbyene. Det vil si vi har det er en 7-28% minoritetsbefolkning. Vi har problemstillinger eller utfordringer som er, eller utfordringer, jeg liker jo ikke det, eller det er utviklingstrekk er mye bedre, det er mer nøytralt, for det er ikke noe gærent. Det er utviklingstrekk. Som kan sammenligne, som er mye større byer enn det vi har. Enten det er Berlin, eller London eller Paris, så kan vi gå i diskusjoner og ha mange av de samme utviklingstrekkene som vi må håndtere. Og det andre om hva er arkitekturens rolle inn mot det som går på integrering? Hva er arkitekturens rolle for å skape møteplasser? Og da opp mot diskriminering. For der også så er det samme. Vi har tre felt i samfunnet hvor det fortsatt er diskriminering. Da er det boligsektoren, så er det utliv, og så er det arbeidsmarkedet. Og samtidig når du går inn i arbeidsmarkedet, så er det jo sånn, du vet jo hva som virker. Det vet man jo. Mellomledere er helt avgjørende, og mellomledere er avgjørende fordi at skal du, at folk, hvis du har en sammensatt gruppe, så må alle, de må få lov til å være seg selv. Det vil si at de, for det har med respekt å gjøre. Men samtidig så må du lage sosiale møteplasser sånn at man møter hverandre som individer. Sånn at man ser at de har sammen felles interesse, og du har på en utstilling, du har ulike uttrykk, så ser du at det er enkeltpersoner med felles interesser. Får du til det,
så får du også at folk har tilhørighet, og du får lettere tilgang uten en diskriminering når det gjelder å stige opp i graden i en bedrift. Og da er det interessant hvordan operasjonaliserer man det i større skala som samfunn, men det er like mye hvordan er møteplassene vi har, sånn at du får brutt ned og får personifisert møteplassen i en veldig sammensatt by. For det er ikke noe tvil om at uansett hvor stor frihet vi har, går rundt i byen, så sitter man ofte på hver sin side av fortauet likevel. Jeg har vært i Rinkeby for noen år siden med byutviklingskomiteen. Og nå er jeg fryktelig mot denne greia og svenske tilstander. Svenske tilstander, i de fleste områder, Sverige ligger fryktelig langt fremme for en svenske tilstander. Det skal vi stort sett være glad for. Da går det bra. Men er du i Rinkeby, så er det jo likevel sånn at liksom, tyrkeren sitter på ene siden, og sitter noen på andre siden, og sitter man på hver sin side av torget. Og da er det, selv om du er på samme torg, men hva er på en måte arkitekturens rolle for å få til den de møteplassene som gjør at det reelt sett møtes, også på en måte for bruttende barriere mellom folk. Men det er virkelig en oppgave hvor arkitekturen og bedriftene har en rolle, og det er fordi, nå sitter jeg på en måte på Stortinget, men når man sitter der skal man alltid være sterk tilhenger av det representative demokratiet, men samtidig skal man alltid huske på den viktigste demokratiske arenaen vi har, er fellesarealene. Det er på gata, alle er like. Det er der på en måte alle skal kunne oppholde seg. Det er der du skal ha den samme muligheten til å utfolde deg, uten, og det er viktig også, uten at en gruppe skal få lov til å dominere det offentlige rom. Da må man sette en grense. Da må det igjen det ofte på en måte gripe inn for å ta tak i det. Så med det egentlig, så tror jeg egentlig at det er oppgavene er kjempestore. Arkitekter og arkitekturbedrifter er sentrale i delløsninger på det absolutt meste. Og jeg mener som alltid, når det er enten er Norge, men Skandinavia, Oslo, liksom, vi er velfungerende, demokratiske, godt organiserte samfunn. Vi skal ha som ambisjonsnivå at vi skal være absolutt i verdenstoppen, og vi skal være helt ledende når det gjelder å utvikle de nye løsningene på dette feltet, akkurat som vi skal være på absolutt alle andre felt. Det må være et minimum av det ambisjonsnivået som vi setter oss, og det mener jeg er fullt mulig å klare. Så med det så sier jeg tusen takk. Ja. Tusen takk. Tusen takk for god inspirasjon. Jeg mistenker at du faktisk har smuglest denne her før du kom, fordi det var mye innsikt i det du sa. Mari Vattum jobber på Arkitekthøgskolen i Oslo og har gitt en sånn lettbåret og lettlest analyse, anekdote, filosofering rundt hva arkitektur er. Jeg har lett noen av disse, men ikke denne, så det skal jeg gjøre. Det må du gjøre. Tusen takk. Lykke til. Takk.